hva jeg skulle gjort uten venninnene mine. Vi har opplevd utrolig mye sammen. Noen ganger på fest kliner vi med hverandre. Vi er heldige fordi vi respekterer hverandre. Vi stoler på hverandre. 110%. Vennskapet vårt. Fy faen! Hva er det? Har du sett bildet Magnus la ut på Instagram? Se på den! Å fy faen, Eva! Virkelig, liksom. Hva er det du har på deg? Å, herregud! Se på puppen hennes. Nei, ikke så over til det her. Det er liksom... Lea nummer to. Hva er galt med Lea? Lea. Slutty. Thank you.
اسمي بيمتى الوزير طالب لكاز نش نش نزو خلاص تسجمع ناس للمي سحمار وكس نثنى رجمين يبزي وانك فعلا اون ونش نوش نام للليفة سمعش نوس واني ناس نايش Oh, people.